Føler du deg dritt? Føler du at alle andre er bedre enn deg? Føler du at du ikke er bra nok? Jeg har vært vitne til at veldig mange har brukt alt for mye tid på å være misfornøyde med seg selv. Nå folkens, kan vi ikke bare ha ett nyttårsforsett? Å bli mer glad i oss selv? Tips 1. Fy faen så feit du har blitt. Hvorfor er du så feig og genert? For et stygt og tynt hår du har. Du bare fire på prøven du. Er du helt dum i hodet eller? Ville du sagt alt dette her til en venninne? Nei. Vi er veldig opptatt av å være hyggelig mot andre. Gi de komplimenter for utseende eller hva de presterer. Hvorfor er vi så lite flinke til å være hyggelige med oss selv? Det er ikke rart at vi går rundt og føler oss så udugelige når vi går rundt og kjefter på oss selv hele tiden. Slutt med det. Tips 2. Er det en spesiell blogger som får deg til å føle deg dårlig? Slutt å lese bloggen. Er det en spesiell bruker på Instagram som gir deg følelsen av at du ikke er god nok? Trykk på unfollow. Har du en spesiell venn som får deg til å føle deg dritt? Si ifra. Hvis ikke det funker, slutt å bruke tid og energi på denne personen. Så spør deg selv. Hva er det i ditt liv som svekker din selvtillit og selvbilde? Prøv å eliminere disse årsakene fra livet ditt. Tips 3. Gi litt mer faen. Det er kanskje det viktigste av alt. Da har du kommet veldig langt. For eksempel, hvis du føler at du har gått på en skikkelig smell, at du har dretet deg loddret ut, prøv å la være å kverne med det. Det er nok bare du som tenker over det, ikke de andre rundt. Og husk det at ekte venner, de ler med deg, ikke av deg. Gi faen. Vi har alle våre feil og mangler. Let's face it, vi må bare lære oss å leve med det. Kan vi ikke alle sammen bare bli enige om at vi skal bruke 2018 til å bli litt snillere med oss selv? Bli din egen beste venn.